Ja, her vår fantastiske Yeti-tablett med programvara Yeti Care. Den skjermen her, den 55 tommer, og den som mest brukt i omsorgssektoren sammen med 65 tommer. Skjermen kommer på et motorisert stativ, som gjør at du kan senke og heve skjermen, og du kan tilte den som et bord, som blir veldig fint som gruppeaktiviteter. Skjermen har et 4 mm sikkerhetsglass og stålramme, som er laget for robuste miljø. Yeti Care er jo programvara som er utviklet av Yeti-tablett. Det er mange funksjoner på Yeti Care, blant annet du kan minske og forstørre appene. Du kan låse appene, du kan sortere dem i grupper. Og det er ganske mange forskjellige funksjoner på Yeti Care. Det viktigste med Yeti Care, det er Yeti-appene. Her er det apper som er utviklet for og i samarbeid med omsorgssektoren. Jeg kan vise et par eksempler. På Yeti Brain så er det for eksempel, her er det mange forskjellige inne. Den ene er for eksempel Finn to like. Det kommer støtt opp informasjon i forkant, hvordan spiller. Og dette er den gamle gode klassikeren, Finn to like da. Og mens brukeren prøver dette her, så kan den ta samtale om bildene som kommer opp da. Og det som er med Yeti Care-appene, det er støtt forskjellige vanskelighetsgrader, sånn at du kan tilpasse etter brukergruppa. Nå var det på lett, du kan ta på medium, da er det litt flere. Og du kan ta på vanskelig, da blir det for forskjellige brukergrupper. En annen veldig populær Yeti-app, det er Yeti-koordinasjon. Der er det forskjellige spill som du kan kaste på skjermen. For eksempel dart. Da kan du rett og slett kaste på skjermen. I tillegg til dart, så er jo bowling en veldig populær aktivitet. Det er veldig mange forskjellige Yeti-apper som ligger inne på skjermen, og det kommer stadig vekk nye. Flere ganger i året så lanserer Yeti nye apper som er utviklet for og i samarbeid med helsesektoren. Og i tillegg til Yeti-appene så er det jo en Android-skjerm som har tilgang på Play-butikk. Og der kan du da velge mellom millioner to apper. Men på denne skjermen så har vi valgt ut ca. 140 apper som ligger klare på skjermen. Og da har vi sortert dem inn i kategorier. Her har du for eksempel tegning. Der er jo litt forskjellige apper som du kan tegne og male. Du kan male med pensel og en fin aktivitet rundt det. Litt forskjellige daglige aktiviteter som kalender er innpå her. Motorikk, der har du litt forskjellige apper, du kan blant annet dreie. Og så har du noe som heter sensorisk. Det handler mest om å aktivisere folk, aktivisere brukere. Så her er en veldig populær app som går på det da. Og Yeti-tablet er utstyrt med 10 touchpoint, så du kan trykke inntil 10 plasser på skjermen samtidig. Så dette er en veldig fin og mye brukt app. Her nede så har du oppgavelinja med lyd ned, lyd opp, tilbake på fremskjermen. Og du kan ta screenshot. Screenshot, da finner du tilbake på galleriet. Du kan bla deg frem på de forskjellige sidene, enten å klikke på piler, eller du kan dra, eller du kan trykke på de forskjellige menyene oppe der. Går oss hit, så har du trim. Der ligger det litt linket til forskjellige YouTube-videoer, så skjermen kan brukes som en treningsinstruktør til gruppetrening, for eksempel. Her er forskjellige spill under hjernetrim. Enda flere spill, og litt forskjellige ting som går på det aktivisering da. Så er det også musikk, du kan spille trommer, du kan spille gitar.
Og så har vi nyheter og vær. Der har vi lagt inn et utvalg til appen som kan bruke skjermen som en TV. Du kan se på NRK, du kan se på TV 2. Du kan laste ned andre strømmetjenester da. Og Aftenposten, her kan du laste ned VG, du kan laste ned Dagbladet, lokalaviser. Skjermen er jo mye brukt som høytlesning fra lokalaviser for eksempel. Og da blir jo bildene store, så brukeren kan se bildene godt da. Går du videre her, så har du jo skjermen veldig fint videomøter. Du kan bruke en sånn konferanseskjerm. Eller brukere, en gang bruker kan bruke den for å ha videosamtaler med sine da. Du kan enkelt koble på et kamera på skjermen. En annen veldig populær app, det er Google Earth. Der kan du jo dra tilbake der du vokste opp, eller der du har vært på ferie. Og gjenskape minner da, og prate om det. For å gjøre litt mer ut av det. I det store hele så er Yeti Care. Det er jo en programvare som er utviklet til Yeti. Yeti-appene kommer det hele tiden nye til. Og det er veldig mye forskjellige bruksområder på skjermen. Så hvis du ønsker å vite mer, så ta kontakt med oss.